Ja, Twitch. Tenk at jeg er på Twitch. God morgen. Ja, jeg hadde vel aldri trodd at jeg skulle ende opp på Twitch. Men jeg hadde en telefonsamtale. Det med gamlinger pleier å kalle sex-syndrom. Det tror ikke noen ungdommer forstår noen ting av. En telefonsamtale med Sindre. For 2 dager siden er det vel. Det er bare over 8 vakt. Begynte å snakke med han i 1:30 på ettermiddagen. Og ja, vi måtte avbryte for å nå se Dagsrevyen, så det ble jo... Tror jeg aldri hatt en så lang telefonsamtale. Men det var altså TV Sindre, så hadde... Ja, det var ikke bare det vi snakket om, det var en bråte med forskjellige ting. Men han hadde i hvert fall veldig lyst til at jeg skulle prøve meg på Twitch. Men ikke Twitch egentlig noe som bare er for ungdommer. Jeg har oppfattet Twitch som å bare være for ungdommer. Det tror jeg nå fremdeles. Men Sindre mente vel det at... Han sa jo ikke det sånn direkte da, for ingen som tør å kalle meg for gamling, men jeg er nå det da, så kall meg gjerne for din gamling. At det kunne være greit med noen eldre. Det gikk an å stille spørsmål til og forskjellig. Så det kan nok jo gjøre da, jeg kan fortelle om det aller meste. Jeg kan jo fortelle litt. Hvem jeg er og hva jeg har gjort, da. Jeg heter Arild Helgeland, og jeg bor i Spania, i en liten by som heter Mérida, midt i innlandet. Og der har vi bodd nå i 16 år. Det er ikke sånn ut med kysten, sånn typisk turiststrøk. Det er faktisk ganske langt inn i landet. Og jeg kommer jo fra Stavanger og trodde vel at jeg aldri kunne bo en plass som ikke var med havet. Her har en kamerat som heter Sigurd, så jeg trodde det samme. Men han er på besøk her, så er landskapet så åpent. Han sier at på mange måter er det nesten som å være på havet. Og så har du masse badeplasser. Gode badeplasser, og der er det ingen svimaneter, for det er ferskvatten, så det er jo greit. Det er klart du flyter ikke så godt i ferskvatten som i saltvatten, men du er vant til å gå i svømmehallen, så det er ferskvatten der også, så det er ikke så, det er ikke så gale. Forskjellen er mer teoretisk enn veldig merkbar i praksis. Altså, det som har gjort at TV Sindre har blitt interessert i min aktivitet, og jeg for så vidt i hans, det er vårt felles interesse for radio og for ytringsfrihet. I 1980 og 1981, da drev vi politisk kamp på piratradio for å få opphevet NRK-monopolet og lyktes. Det er en kort versjon. Jeg kan godt ta en lang versjon, men da hadde det vært kjekt å ha noen sånne kommentarer. Og du vet, du streamer midt på natten, det er vel ikke da du forventer å få den eneste seer. Dessuten den eneste som kan se meg, så vidt jeg forstår, for det er jo bare TV Sindre som abonnerer. Jeg vet ikke om det går an for ikke abonnenter å se på. Det gjør vel kanskje det, men... Jeg vet veldig lite om Twitch. Jeg vet ikke engang om det går an å få lastet dette her opp til YouTube. Men det jeg i alle fall skal klare å gjøre for å få lastet opp til YouTube, er å ta en screengrab av det hele. For jeg har en YouTube-kanal som håper seg ingen vet om. Hvor jeg har lyst til å legge en kopi av denne streamen, bare for å fortelle folk at... at jeg eksisterer, så kan jeg sende linken til den videoen til en del folk. Så kanskje de
kommer seg godt fits, de også, selv om de vel gamle. Ja, kanskje etter at vi fikk oppheve NRK-monopolet, så... En veldig lang historie, men jeg kan godt fortelle hele historien med, på et eller annet tidspunkt. Vi var innom litt lovlig radio og litt RFM. Det var jo en suksess, og man var kortvarige. Så hadde vi en kjempesuksess når vi drev lokal-TV. Kulturstasjonen RTV, den var jo veldig populær. Vi sendte i årsvis. Ja, i årsvis er vel sterkt overdrevet. 6 år ble det vel sånn cirka. Eller litt over 5. Så ble vi vist for farlige for Stavanger Aftenblad og reklameomsetningen deres. Så det ble brukt et korrupsjon og ganske skiktende knep for å ta fra oss konsesjonen, sånn at Stavanger Aftenblad skulle få tilbake kontrollen på reklamen. De har jo også alltid forsøkt å få tatt knekken på Rogalands Avis. Noe det heldigvis ikke er klart. Som helt personlig så synes jeg faktisk at Rogalands Avis er en bedre avis enn Stavanger Aftenblad. Men det var før redaktør Sæbe begynte der. Altså, nei, jeg liker ikke han, den er Sæbe. Jeg går ut ifra det hans redaktør der ennå. Fortell meg gjerne hvis han ikke er det, for da kan jeg gjerne begynne å tenke meg på å lese litt i Rogalands Avis igjen. Men med Sæbe som redaktør, så... Jeg må si, jeg er ikke så veldig glad i Helle heller, i Aftenbladet. Men Helle var bedre når han var redaktør i Dagbladet. Jeg fatter ikke hva han tenkte på som sluttet i en av Norges viktigste aviser for å begynne i en av Norges største drittblekker. Ja, for det er jo det, Aftenbladet er en skikkelig drittavis. Ikke VG som er en drittavis. Nei, Aftenbladet er en drittavis. Aftenbladet er en drittavis. Ja, nå må jeg ta meg en kaffe på påfylling. Jeg ser ingen mulighet her til å pause streamen. Det skulle vært mulighet til å vise en video mens jeg tok for eksempel... Peter Johansens Memories on Parade, den har jeg jo rettigheter til å vise overalt, til og med på Twitch må jo det kunne gå an. Hva var det Sindre skrev der? Det fikk jeg ikke med meg. Ser du på Sindre? Er det det som skjer? Da står «Ein» der. Betyr det at du ser på? Du er midt på natten. Ja, jeg må i hvert fall ta en kaffe i pause. Hvis jeg får til å laste dette her opp til YouTube, så klipper jeg vekk den kaffepausen på YouTube-versjonen. Jeg må fylle på nå. Da skal man lage skakao. På den profesjonelle måten. Her har man da en beholder med... Flytende cannabisolje, ekstrakt. Jeg har da brukt rapsolje, fordi det er den sunneste oljen, og en av de bedre oljene du faktisk kan bruke til dette. Så har jeg en kopp. Jeg har allerede juksa litt og hatt litt i, men jeg tenkte jeg for videoen skulle ha bitte litt mer i. Sånn. Så var det bare å tilsette kakaoen. Rist først, selvfølgelig. Voilà. Velbekomme. Ja, der var jeg tilbake med nye kaffekopp. Jeg synes jeg så en... Pussvarsel fra Sindre angående et eller annet med skjert. Men her står det velkommen til skjertestrømmen. Jeg ville jo trodde at det gikk an å skrive noen ting der. Jeg vet ikke om det betyr at Sindre ser på det, at det der lyser et ettall i hjørnet der en gang. Jeg aner ikke.
Jeg som sagt helt grunn på dette her. Jeg prøvde jo også å streame litt ifra skjermen min. Sindre så han, sa at han så det. Men jeg kan ikke se noen ting på min kanal etterpå. Så jeg skjønte ikke så mye av det. Men vi finner vel ut av ting etter hvert. Nei, i tillegg til å ha drevet med lokal-TV, så er jeg jo også en relativt gammel YouTuber. Jeg har vel hatt YouTube omtrent siden de startet for en, ikke det 14 år siden, eller vel bare 13 år siden. Jeg hadde i hvert fall en video på YouTube i løpet av mindre enn 2 måneder etter at de var tilgjengelige her. Det var den der luften er for alle. Den gangen måtte jeg dele den i to, for at den er 2 minutter. Den er 10 minutter og 40 sekunder. Og grensen på YouTube var 10 minutter. Så de 40 sekundene gjorde at jeg måtte dele videoen i 2 deler. Sånn var det den gangen. Siden så har jeg jo puklet litt på YouTube, lastet opp videoer til flere forskjellige kanaler med flere forskjellige temaer. Lastet opp radio- og TV-historien til noe som heter Radioarkivet. Jeg har lastet opp masse TV-historier til ja, blant annet Norge som heter Norsk TV og Radio- og TV-historie. Norsk Radio- og TV-historie, det er også en YouTube-kanal. Altså Radioarkivet er en, og så er Norsk Radio og TV-historie, og så er det 3 kanaler med RTV-programmer, altså fra lokal-TV-en vår. Så dere kan se hva jeg har gjort tidligere i mitt liv. Akkurat nå så er det en kanal som heter VR-bloggen. Du finner den med å søke på det. Han heter strengt tatt RTV-Tempo Merida. Men du finner den å søke på VR-bloggen. Og selv om det er spansk titel på den, så er det norsk tale på den. Og ellers så har jeg jo en kanal som bare rett og slett heter Arild Helgeland. Og den er vel den mest besøkte. Jeg har et par videoer der, så for tiden går viralt. Det er helt sprøtt å se. Jeg får mer seere i løpet av en uke nå enn det jeg har hatt. Ja, ikke til nå, for jeg har jo noen videoer som har et veldig høyt besøk. Blant annet så har jeg en med ingenting. Gi faen i det. Tatt opp live i stua vår på Nedre Blåsenborg. Skulle intervjue de, og så kom de der og var ganske treige. Så jeg fant ut at vi måtte skjenke de, så vi drog de inn på kjøkken og skjenkte de. Så ja, nå får vi prøve å gjøre opptaket. Så går vokalisten og gitaristen, altså Kjartan og Mobbyen, de bare går rett og tar instrumentene. Jeg har akkurat kommet meg inn i kontrollrommet. Når jeg ser de tar og gjør seg klart å spille, så bare trykker jeg rekord og så sier jeg, nå går opptaket. Men det er ikke kameramenn på et eneste kamera, så det blir veldig sånn rare bilder i begynnelsen. Så hører du til og med Endre sige at nå går kamera inne hos Arild. Og så i slutten, og sangen er slutt, så kvisker han opp igjen nærmest til VM-en som er programleder. Om dette blir tatt opp? Ja, sier VM. Tøft, sier Morbyen. Og så snur VM-en seg rett i kamera, som tilfeldigvis står rett i inngangsdøren til kontrollrommet der jeg sitter og mikser og gjør opptakene. Fikk du med begynnelsen også, Arild, spør han. Og så sier jeg, ja, nesten. Og den er da sett, er det 2,3 millioner ganger nå, det synes jeg nesten er skremmende. Men det er jo en veldig, veldig kjekke liten videosnutt da. Han er jo bare 2,5-3 minutter lang eller noe sånt. Og så har vi jo ingenting i ITV-studio. Det har jo logget inne på lista med sånn, skal man si, snitt på 10 visninger til dagen. I årevis. Så det drar jo på seg litt visninger av det da, med 10 til dagen i årevis. Det samme gjelder for så vidt en film som heter Stavanger, en by i krise og vekst. Det er også en fantastisk god dokumentarfilm som alle fra Stavanger i alle fall bør ha sett, men jeg synes jo at den har nasjonal interesse.
Stavanger en by i krise og vekst, bare søk etter den. Dette finner på YouTube, en av mine filmer og en av mine favoritter. Blant de 10 mest sette. Det som leder nå, det er 2 filmer som jeg egentlig ikke setter så veldig stor pris på. Det er 2 TV-historiske opptak, det også. Problemet er bare at det ikke er vi som har lagt det. Men det er jo jeg som har presentert TV-historien, og det er jo veldig bra for kanalen, for jeg har jo fått så mye abonnenter nå at jeg faktisk kan livestreame på YouTube fra mobiltelefonen min nå. Skal du prøve å gjøre det også en dag? Jeg stiller et høyt krav til meg selv, for at jeg vil at det skal være perfekt, og det blir det jo aldri. For å si det sånn, jeg har ikke lagt en eneste video på mobiltelefon hvor jeg har vært fornøyd med lydmikset, for eksempel. Ikke en eneste. For å si det sånn, jeg tror ikke det er mulig å bli fornøyd med lydmikset når du lager en video på mobiltelefon. Så jeg føler jo ikke at videoene mine er gode i det hele tatt. Og det er det hvis få andre som gjør det også, for jeg skal ikke si at det er så forferdelig mange som gjør det. Ikke de daglige videoene. Men de har en veldig god respons, så folk liker de da tydeligvis allikevel. Det er ikke så mye tvil om, for selv om seertallet ikke er imponerende. Det er ikke dramatisk dårlig heller, men det kunne godt ha vært litt høyere. Men så... Jeg er fornøyd med det. Jeg klager ikke. Jeg synes jo at det er helt sprøtt at ja, nå ser jeg dere satt nye rekorder igjen. I øyeblikket så er det over 5300 som ser den ene videoen, og ja, det er 998 som ser den på annen plass. Akkurat nå. Det er jo helt sprøtt, synes jeg. Det er altså på YouTube. Ja, jeg kommer til å streame på Twitch. Det blir vel mye sånn som dette, men gjerne ikke nødvendigvis så tidlig om morgenen. For det hadde vært kjekt hvis det hadde kommet noen tekst i det der kommentarfeltet der, sånn at jeg hadde noen spørsmål å besvare, og ja, jeg kan fortelle om alt. Altså, som sagt, min lidenskap er radio og TV. Det er legalisering av marihuana. Og så er det vel egentlig frihet. Frihet, som for eksempel naturisme. Frihet fra religioner. Det er ikke det at det skal være ulovlig å være religiøs, men det skal være mulig å være helt fri fra dem. Du skal ikke bli påvirket av folk som går rundt i hijab og niqab og går rundt og flasjer korsene på utsiden av svære jakker og sånt. Det går sånt suvilistøgreier. Nei, vi vil ikke ha sånt. Vi vil ha et sekulært samfunn. Sekulært og fredelig samfunn, og så vil vi ikke ha noe koronavirus. Og det er vel egentlig det som har skapt helvete nå i snart 2 år. Vet du, i Norge så har dere jo ikke hatt portforbud. Vi har hatt en del restriksjoner, som sikkert har vært kjipe nok. Men jeg tror ikke dere i Norge klarer å forstå forskjellen, for her har vi virkelig hatt portforbud. Fra 14. Nei, det var vel 15, natt til 15. mars var det vel det inntrådte. Da var det 24-7 portforbud. Da hadde du ikke lov å gå ut mer enn på trappen. Altså ikke ut på fortauet. Med mindre at du skulle gjøre en av 3 viktige ting, nemlig å kjøpe mat. Noe du ikke skulle gjøre ofte, og du måtte kjøpe for et ganske høyt beløp om gangen. Apotekene var åpne, og så selvfølgelig tobaksbutikken. Tobakk er jo livsnødvendig. I Norge hadde de sikkert ikke hatt tobaksbutikken åpen, fordi at de selger tobakk på supermarkedene. Det gjør de ikke i Spania. Her er det tobakk selges på tobaksbutikker, såkalt estancos. Og så kan du få sigaretter på automater på en del barer, men hvis du vel har rulletobakk,
så må du på en tobaksbutikk. Det samme også hvis du skal ha sånne filtertips til å lage jointer av, og skikkelig godt jointpapir, det heter OCB. OCB normal må du ha, OCB negra, ikke disse lange store, og de blir for store. Nei, den OCB-standarden, den er perfekt til en hvilken som helst joint, men også sigarett. Så du kan se at det er multipurpose-papir, både for rulling av sigaretter og jointer. Ja, nå hører jeg at min gode venn Endre befinner seg på kjøkkenet. Det er vel kanskje på tide å avslutte denne streametesten her da, for det er jo nærmest en test ennå. Men jeg får prøve en stream i et tidspunkt på døgnet hvor noen har muligheten til å se på, for det er jo ingen som er våkne nå, bortsett fra oss som har sånn koronasøvnrytme. Er du vet, ikke det har vært innesperret i 47 dager, så blir jo hele døgnrytmen forandret. Og det har vært så mye restriksjoner her i å gå ut og kunne besøke ting, og at jeg har rett og slett nesten sluttet å gå på bar. Tidligere så gjorde vi det. Vi har maske på da når du kommer. Kan du sette deg på et utebar og våge deg å ta av masken? Det er faktisk lov å ta av masken når du sitter ute på en uteservering. Men det er jo så kaldt nå, så det går ikke an å gå på uteservering. Dessuten, jeg vet nå ikke om jeg hadde hatt lyst allikevel. For de siste nyhetene nå, jeg så at Norge rapporterte om høyeste smittetall til nå i pandemien. Og det gjorde USA også. Den er helt ferske. Den var pusslersen fra i dag. Det var Fredrik Gressvik som skrev det, at de hadde aldri opplevd høyere smittetall i USA enn i dag. Og det samme fikk vi melding om fra helsevesenet her i Spania, fra SES, altså regionshelseservicen da, det står for Servicio Extremeño de Salud, altså for Extremadura. De også rapporterte den høyeste smitten i regionen vår som noensinne registrert under hele pandemien. Så vi har jo ikke lyst til å gå ut og bli smittet. Jeg går ut ifra det er omikron som er problemet, og det er jo et mindre problem, for det er jo ikke så smittsomt. Det blir altså, jeg har jo den teorien, og sikkert han er litt enig, at eller, i hvert fall Knut, men sikkert også, egentlig har jo helt direkte diskutert det, men vi har snakket litt om det, og min analyse er at begge to er enige i at omikron kommer til å fungere som en slags form for vaksine, fordi at du blir ikke så veldig syk av det, men du blir immune av det. Så kanskje viruset har gjort noe dumt her? Nei, strengt tatt ikke. Et virus er jo ikke interessert i å drepe verden, så det gikk for kraftig ut. Altså, covid-viruset, det var rett og slett for kraftig. Det var ikke noen suksess, for det drepte vertene. Nei, det fant ut at nei, vi må mutere ned til en svagere versjon. Så det som pleier skjer, og la meg nå håpe at det er det som har skjedd med omikron, at det nå er blitt omtrent som et forkjølelsesvirus, og som i liten grad ellers kommer til å plage oss. Det hadde jo vært veldig hyggelig. Tenk om et år igjen kunne feire jul. I år har vi jo ikke feirt jul egentlig, vi har bare så det her. Sigurd satt på fergekajen i Hirtshalsang på julaften og feirte jul der med, jeg vet ikke om han hadde bott i Farre en gang, men hvis han hadde julemat, så i hvert fall det er det han hadde. Nei, jul var kjekkere når vi var unge, når vi var små. Da var det kjekt med jul. Når du blir gammel og grå og sånn som nå, så det er ikke så mye mer, si det sånn. Synes jo at det er kjekt hvis ungene har det kjekt.
Så la meg håpe at om et år så kan alle sammen feire jul igjen uten å holde avstand og uten å bruke maske. Ja, for her i Spania er det maskepåbud 24-7. Går du på gata, så må du ha på deg munnbind hele døgnet. Litt lengre nord, oppe i Catalonia, der er det til og med portforbud om natten. Så det er ikke over. Det er ikke over før Gerda. Nei, hva jeg sier. Det er ikke over før Se, den vitsen var bedre før. Det er ikke over før statsministeren synger, sa vi før. Vet du originalen er? It ain't over before the fat lady sings. Men nå er det jo Støre som er statsminister, så kanskje man kan si at det er ikke slutt før Erna synger. Jeg håper ikke Erna synes den var for grov. Han var ikke det. Han er ikke ondsinnet. Jeg synes Erna er i hvert fall mye bedre enn Støre uansett. Selv om ingen av de strengt tatt er favorittene mine, men nå skal det vel mye til å bli min favoritt også. Men nå har jeg stått og pratet her til absolutt ingenting, med mindre der er en seer der, for det står et ett-tall der nede. Det kan jo indikere at det er en som ser på, men det kommer jo ingen tekst i det sjette feltet der. Så jeg vet ikke. Men jeg skal se om jeg ikke kan prøve meg på en stream til et tidspunkt hvor det er mulig for noen å se på. Brukernavnet mitt på Twitch, det er TV Arel i ett ord. TV Arel i ett ord. Og så, når jeg først var i gang, så lagde jeg til og med en TikTok-konto. Og der er brukernavnet mitt i ett ord. Arel Helgeland, AETV. Altså i ett ord. Arel Helgeland, AETV. Og jeg leste opp noen videoer jeg synes at var litt sinnssyke. Sånne sprø hendelser ifra egentlig bare gamle klipp det hele da, men umiddelbart, i løpet av 2 timer, så fikk den ene videoen over 16.000 visninger. Jeg vet ikke hvor mye han har nå, men altså i løpet av bare jeg tror det tok 2 timer før han hadde 16.000 visninger. Så kanskje jeg skal forsøke meg litt på TikTok også. Der var jeg altså som sagt Arel Helgeland, AETV, i ett ord. Men da vil jeg bare ønske alle sammen en så koronafri dag som overhodet mulig. Bruk maske hele veien, vil jeg si, men i Norge så sier du at du bare skal bruke det hvis du kan være lengre, eller hvis du ikke kan være 1 meter. 1 meter, altså, det er ikke oppgradert for omikron. Omikron smitter på 20 meters hold. Nei, han er ikke det, men i hvert fall på 5 meter i alle fall. Altså 1 meter. Nei, bruk munnbind hele veien hvis du ikke vil ha omikron. Det er ikke noen fordel å få omikron sånn sett, så jeg vil jo anbefale å bruke munnbind. Og hvis du ikke har tatt vaksine, så gå og ta vaksine. Ha vekten nok. Den vaksinen, den begrenser effekt mot omikron, men omikron er som sagt ikke så farlig, den kommer til å brenne det av seg selv. Jeg tar vaksine sånn at vi ikke får noen flere varianter av alfa eller av delta eller sånn som kan være farlige for oss. Sånn at det dør ut nå med omikron, så kanskje vi kan dra på bobiltur og lage skikkelige videoer til YouTube til sommeren som kommer. Altså, sånne videoer blir jo populære. Videoer at jeg sitter og prater til kamera, det er jo ikke så merkelig at de ikke blir populære. Videoer av været, det er jo begrenset hvor mange som har lyst til å se det. Men prøv jo å legge inn litt andre ting der da. Men det er jo kjekt å se, hvis de dere har sett det, så vet hva jeg snakker om. Det er kjekt å se videoene både for Ranveig og Knut. Og for så vidt Sigurd også, selv om de er litt korte da. Men det er alltid kjekt å se hvordan du ser de Stavanger.
Kanalen er jevnt over kjedelig, altså. Jeg må innrømme det. Jeg prøver nå. Prøver. Det går an å spole forbi. Du trenger ikke se det alt som ligger der. Du kan jo spole litt fram på VR-bloggen, altså. Men ellers er den beste kanalen min, det er jo den som bare heter Arild Helgeland på YouTube. Ellers er jeg også åpen for venneinvitasjoner på Facebook, men jeg er ganske sånn kresen før jeg legger til noen. Jeg virkelig sjekker gjennom at du virkelig er en person, for jeg har vært utsatt for svært mye vold og trusler. Rett og slett rene drapstruslene, både på Facebook og på YouTube. Og YouTube er litt skuffende, for de bruker så utrolig lang tid på å fjerne en drapstrussel. Det burde jo være en prioritert oppgave for de å fjerne en drapstrussel. Men den ble liggende i nesten 2 måneder før de tok den vekk. Hvor det står at Arild Helgeland må dø, står der. Så hører du den der den muslimske sånn den sangen, vet du. Den der nasjonalsangen til muslimene lagt på. YouTube er skuffende. Så et eller annet tidspunkt så kommer jeg sikkert til å slutte å bruke YouTube, for nå skal de komme med nye regler fra 5. januar av. Jeg har ikke satt meg inn i hva de reglene er, men det skal jo stadig gjøres verre og verre for oss som har lyst til å lage godt innhold. Altså, YouTube er ikke vennlig innstilt over for oss brukere. Jeg håper Twitch er bedre. Jeg håper at det er mange som kommer til å følge meg her på Twitch, for jo mer som følger meg, jo mer kommer jeg til å gjøre ut av det. Så vi får se. Eller kanskje rettere sagt høre, kanskje. Ja, for det er jo bare prat dette her, og det er ikke så mye å se på sånn sett. Skulle gjerne kunne likt, altså lagt inn bilder her, og det jeg snakker om under sending og sånt, men kanskje det går, men jeg vet ikke hvordan du gjør det. Jeg er som sagt helt grønn her. Jeg vet ikke hvilken knapp jeg skal trykke på for å avslutte noen gang. Skal vi se om vi kan finne litt av det. Dere får ha en riktig god, hva slags dag har det blitt? Onsdag, riktig god onsdag. Ja, i dag er det på tide å laste opp en ny fotoblogg til YouTube. Det er onsdager og lørdager og det. Ha en riktig, riktig god onsdag. Og så er vi tilbake her på Twitch fortere enn jeg aner det. Eller, jeg får se. Sikkert ingen god idé å streame midt på natten uansett. Nei, nå må jeg se om jeg kan finne stopp-knappen, skal vi se. Der står der, skal vi se. En seier. Ja, men er det Sindre da? Da står jeg for lenge i chattefeltet. Ja, men får se. Nå slutter jeg, for nå fant jeg slutt stopp-knappen. Så nå trykker jeg på, det forsvant den, slutt. Om jeg er sikker. Jeg har aldri gjort dette her før. Ja, jeg er sikker på at jeg vil avslutte strømming. Jeg må bare først ønske alle sammen en riktig koronafri dag. En typisk spansk tradisjon, det er midnattsdruene. Det vil si at du spiser en drue på hvert klokkeslag når klokka blir 12 midnatt på nyttårsaften. Og da selger de sånne spesialdruer som skal være lett å spise. Skal vi pakke den opp, dere ser det står uten skinn, står der. Så de har rett og slett fjernet skinnet for at det skal være lettere å spise det. Det inneholder 2 sånne bokser. Og med midnatt så skal vi meg og andre spiser hver sin sånn. Og jeg skal prøve å lage en video hvor jeg synkroniserer bildene fra TVE og at jeg spiser disse midnattsdruene. Så får vi se hvordan det går. Pinnekjøttet er spist, og det er bare 2,5 minutter cirka igjen av 2017. Så det er på tide med denne tradisjonen, midnattsdruen, som får åpne boksen
med de 12 druene i. Så her er spesielt lagt foranledningen, og er da uten skall. Det kan vel gjerne lønne seg å ha den første klar. Ja, det er enda en liten stund til, men det nærmer seg. Ja! Godt nyttår! Ja, men for å se skål! Riktig godt nyttår! Det klarte det! Nå tok et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost.